vi må jo appellere til disse damene som har talent for noe, og lyst på noe, og lyst til å prøve seg som leder, at de må melde seg på og si at hei, jeg kan dette her, ikke bare velg noen der som sitter der og flyter opp som en kork. Straight on. Get ready to turn left. Turn left. Go straight on. Ready to turn left. Turn left. Narum snart ferie. Vi snakket litt om å ta vare på føttene helt til starten av sendingen, og dette her fortsatt. Og så det litt gøy betraktninger, fordi vi har sånn kutt i bøttene. Og så bruker brødform til fødderen. Ja, straight on. Yeah.
about. Take the second exit. Exit now.
that. The roundabout, take the first exit. Exit now. At the roundabout, take the first exit. Ready to turn left. Turn left. You have arrived at your destination.
Mm-hmm.